sporten stad. Vi har orgeltrang, kuleløyper, slalomløyper, skiskytterløyper. Vi har kafeteria. Og her har vi en superkul langrennscrossløype som jeg oppfordrer alle til å prøve. Den er kjempegøy. Sånn. Som instruktører på idrettsskolen. Men i dag så er vi funksjonærer her. Vi står og snakker med barna, hjelper de, kaster ekleposer på mål og leker. Her skal man når man åker blå løype kaste tennisboller gjennom hullen her. Og lykkes man ikke med det så får man gå strafferunda. Og det er vanskelig. Fem runder med svart løype. Nå skal jeg hoppe litt til. Kjempebra innsats! Gratulerer! Og vi har tatt den sorte løypa. Nei, det her har vært et kjempeflott arrangement. Det er kjempegodt for både barna og for voksne. Vi gleder oss hvert år vi er her. Så veldig, veldig bra. Det skal jo være en familiedag med barn og foreldre og besteforeldre på ski, og det har vi jo sett her i dag. Alle generasjoner har vært til stede. Du kan gjøre den aktiviteten du har lyst til.